Do you have anything just... Han er redd. Da. You're the one who ought to surrender, so we fight. Altså, jeg har ganske bra odds, sånn egentlig, med hvordan, hvor sterke troppene mine er. Men da må jeg bevege... Da må jeg bevege infanteriet mitt, sånn at de ikke krasjer inn i infanteriet deres, for da har jeg tapt. Mest sannsynlig. Skal vi se her. Her sånn, hvis jeg holder her sånn. Kanskje. Jeg må prøve å få mange kills med archeren, ass. Jeg tror jeg beveger archerne ned... Vent da, hvordan blir dette? Jeg kunne hatt infanteriet mitt her. Og så lar jeg hestene mine bli baki der. Og så sender jeg archeren litt fram først. Og så sender jeg dem tilbake igjen etterpå. Og så har så må de inn på de to sidene. Jeg prøver det, ass. Ok. Soldiers! Dismount! Jeg burde egentlig sende... Move! Archerne først. Move to enemy! Forward! Troops! Move! Ja, det var ikke mange nok til å holde det hullet her. Soldiers! Forward! Move! Så kan jeg gjøre litt for mye greier med, da. Move! Troops! Forward! Soldiers! Ass, nå kommer det til å bli kakt opp krig nede. Move! Ja, men nå blir infanteriet mitt skvisa her, ass. Soldiers! Move! Move! Åh, kom igjen, gå ned.
Nei, faen, det var ikke det jeg skulle. Give them hell! Attack! Move! Det gikk jævlig utover de vanlige archerne. Ja, du tror han får reinforcements. Da burde han ha fått det allerede, ass. Vi sa tre Khan-guards, da. Sentry's boom. Han der tar jeg med meg, ass. Ja, jeg hadde... Jeg har aldri vinnet en så... ujevnt fight før, faktisk. Skal innrømme det.